pleier å takle press ganske bra. Nei, jeg gjør ikke det. Du gjør ikke det, nei. Husker jeg feil? Ja, du husker feil. Mm. I dag handler det om hit og artist. Ja. Du får høre en haug med kjente sanger, og så skal du svare hvem som artisten eller bandet ja. Bak sangen. For eksempel, hvis du hører dette her. Ja, Teigen. Ja! Ok, og som vanlig så har du bare 40 sekunder på deg. Ja. Er du klar? Ja. Da setter vi i gang. Yes. Kim Wilde. Jay-Z. Pass. Men byen var stor, et hav var penere. Pass. Don't try to dig what we all say. Nei, pass. Arctic Monkeys. Phil Collins. Sigrid. Nickelback. Alan, faen. Bra. Ja, hadde, Håvard klapper. Det er bra levert. Håvard klapper. Det var ikke gærent dette. Du klarte fem riktige. Det var jo sånn at dere ledet med ett poeng. Randi har gjort en ganske god jobb. Så hun fikk fem poeng. Det vil si at de leder nå med fire. Ok, så jeg må overgå det. Hvordan pleier du å være under press? Nei, bedre på musikkquiz enn under press. Ok. Det er altså sånn at du får høre med kjente sanger, og så skal du si meg hvem som artisten eller bandet bak. Ok. Ok? Ja. Du klar? Jeg klar. Da setter vi i gang. Kim Wilde! Nigga, I be spiked out. I can JC! Men byen var stor. Ramon. Skap, for pass. Sex on fire med pass. Police. Nei, Phil Collins. Ja. Sigrid. Nickelback. Cheer. Jeg ferdig? Ja, du ferdig. Ja, du kan gå inn til Anne. Ja. Takk. Ja, Anne, dere sendte Marte ut. Var det smart? Ja, det var det. Ja, det var sterkt. Var det sterkt? Ja, det var sterkt, altså. Det var bra. Imponerte det andre buret også. Altså, du klarte 7 riktige. Ja. La oss gå gjennom de som ingen av dere klarte. Det var blant annet denne. Som Ultravaks. Og så var det denne her. The Who. The Who. Og så var det denne her, som ingen av dere klarte. Jo, men det jeg sa Sex on the Fire med Fire. Kings of Leon, ja. Og så var det denne her, som kom, men det kommer for sent. Ja. Lily Allen, ja. Og så rakk jo ikke du. Nei, rakk ikke Cher. Det var helt utrolig. Fy faen. For en, Men, med 7 poeng så går det opp i ledelsen. Nå Marte leder nå plutselig med 3 poeng før siste kategori. Stillingen 19-16. Men, alt kan skje. Så det ikke noe vits å ta noen seier på forskuddet her. Men, det dere som skal velge siste kategori. Lykke til begge lag. Takk for det. Takk. Ja, vi skal velge kategori. Det spiller jo ikke så stor rolle, fordi... Skal vi gå for afterski? Ja. I afterski-sammenheng er det en brå overgang fra sport til menneske som tilfeldigvis drikker øl, til øldrikkende menneske som tilfeldigvis driver med sport. Når jeg ankommer barn rett fra løpet av, så er jeg helt soleklart i første kategori. Men så, etter 3-4 øl, så skjer det et brått skifte, og den bråkjekke sporty typen jeg var bare for en halvtime siden, virker som et fjernt minne. Hva heter dette belgiske ølet som de alltid har i barn, men som man aldri kjøper? Noen blir sentimentale og fulle av kjærlighet når de drikker. Hva heter denne kjærlighetsprodusenten?
Og hva er de neste to ordene en sentimental Bonnie Tyler synger? Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound. Anne og Marte, det er dere som begynner å svare. Vi kan begynne med en øl, belgisk øl. Mm. Jeg drikker jo ikke øl. Nei, men det gjør Marte. Og jeg tenkte jo på blond, men så står det Belgian Strong Blond, og så tenkte jeg at da er det jo ikke blond. Jeg er ikke så bevandret i sånne type øl, altså. Er det stort sett korona som går inn? Når litt av lang på toppen. Men, vil dere bare si noe, eller? Ja, vi må jo det. Mm. Anne, hvis du skulle lage et belgisk ølmerke, så ville det hett Belgian Beer. Et lang ord, Belgian Beer. Ja. Det går for det. Yes. Ja, ok. Så var det kjærlighetsprodusenten. Ja, dette irriterer meg jo litt, fordi at de der kjærlighet på pinne der, de har vi jo hjemme støtt og stadig. Det er to ord. Med en C. Candy. Mm-hmm. Candy det kan pops. Være candy. Candy pops. Kan det være noe sånt? Vi tar Candy Pops. Vi har jo ikke noe fryktelig mange andre alternativer der. Okay. Og så er det Bonnie Tyler. Total Eclipse of the Heart. Og der listening to the sound of your tears. Ikke voice? Nei, det er absolutt ikke voice. Det er absolutt ikke voice, i hvert fall. Det er tears. Vi skal ha to ord. Listening to the sound of you. Nei, er det sound of my tears? Eller er det your tears, men det er sound of my tears. Men din første tanke var your tears. Så synes jeg vi skal svare det. Ok? Mm. Ikke si at det er voice nå. Går det for det? Your tears? Ja. Men da har dere svart på alle, da. Ja. Ja. Ja, takk for oss. Mm. Da kobler vi inn Håvard og Randi, da. Ja, wow. Du ligger altså tre poeng bak. Ja, det er nok kjørt dette her, altså. Det er en svak dag. Belgisk øl, kan vi se den logoen igjen? Mm. Eller den... det blir plass... Fader, altså, det er... Ja, for det ser jo ikke helt ut som den der Shimai. Nei, det... Og det er ikke den Høgarden. Nei. Den ser god ut. Ja, det er det verste. Jeg får lyst på. Liksom. Altså, jeg... Vi klarer ikke å fiske ut noe fra hodene våre. Vi kan bare si Shimai, kan vi ikke da? Shimai, ja. Ok. Ja. Men toeren har vi. Okay. La oss begynne der. Det er Chupa Chups. Ja. Ok. Og så var det den, hvis vi går til Bonnie Tyler da, det var noe sånn off my heart jeg tenkte der, men det er jo liksom tre ord. Kan vi få høre akkurat lydklippet en gang til, for å høre akkurat hvor det stopper? Du stopper etter off. Ja, da sier vi my heart. Ok. Da har dere svart på alle da. Ja. Takk skal dere ha. Vi går gjennom fasit, vi får siste gang. Dere ligger altså tre poeng bak Håvard og Randi. Det var en vanskelig kategori for begge lag. Ja. Ja. Vi kan jo begynne med kjærlighetsprodusenten. Ja, den tror jeg de hadde rett på. Tror du det? Ja. Dere sa det var to ord, og at det begynte med C. Mm. Dere gjettet på Candy Pops. Mm. Håvard og Randi har gått for Chupa Chups. Ja, og det er riktig. La oss se! Ja. Det er riktig, ja. Så der tar dere inn på ett. Det er nok ikke nok det, altså. Og så er det da de to neste ordene Bonnie Tyler synger. Der har dere, Håvard og Randi, gått for My Heart. Mm. Anne og Martha har gått for Your Tears. Vi mente My Tears. Åh, hvorfor sa dere ikke det, da? Dere sa Your Tears. Vi kan jo høre på fasit. Ja. Every now and then I get a little bit tired. Listening to the sound of my tears. Ja, det er my tears, ja. Så sammen er det dynamitt her, men det var ingen som... Nei. Klart, ingen får poeng der. Nei. Og så er det da dette belgiske ølet. Mm. Er det da Shimai? Nei. Som Håvard og Randi har gått for? Eller er det rett og slett noe så enkelt som Belgian Beer? La oss se på fasiten. Ja, la oss se. Hva heter dette da? Det heter Duvel. Duvel. Ja, men man sier det Duvel på flamsk. Gjør man det? Ja, Duvel. Jeg kan få en Duvel. Ok. Det betyr at Håvard og Randi får med seg ett poeng. De skulle hatt tre. Så det er Anne og Marte som vinner kveldens batalje 1917. Det er bare å gratulere. Gratulerer!